Når vi skal komponere musikk, så må vi lytte i alt vi gjør. Vi må lete med ørene. Vi må høre etter om rytmene, melodiene eller klangene vi lager, om de bygger opp den stemningen eller det musikalske uttrykket som vi er ute etter. Her kommer en liten aktivitet som vi kan bruke til å demonstrere dette. Vi kan gjøre det på tavla, eller smartboard, eller ark, eller hva som helst. Først så lager vi en stor tilfeldig krusedull. Dette er nå en strek, helt uten mening. Så spør vi elevene om de kan legge til eller trekke fra noen ting på denne tegningen. Her kommer det litt rande. Og litt mer her. Og nå begynner denne tegningen å få en felles mening for alle. Sånn er det også med lyd. Vi kan spille lyder, vi kan lytte godt, vi kan lete med ørene, legge til noe, trekke fra noe, og så kan vi skape et meningsfullt lydbilde, for eksempel en stemning. Sånn bygger vi opp musikken, mens vi leter med ørene. Du finner mer informasjon og mer materiell på musikkfaget.no.